Hvor fornøyd du med kampen i dag? Så det var fjerde kampen vår på 10 dager nu. Det alltid mye å komme ned og spille mot Glimt i Nordlandshallen. Det gir oss alltid en god motstand. Det gjorde de også i dag. En jevnspilt kamp som synes vi har god kontroll i mye av kampen på banen. Vi skaper for lite sjanser. Hva synes du om egen innsats i dag? Ja, det som jeg sier, vi har kontroll på mye av kampen og har spill i lange perioder, men vi skaper for lite sjanser. Det er mindre fornøyd. Og Glimt da, hva synes du hvordan de gjorde i dag? Ja, Glimt jo på tur å bygge et nytt lag. De har mange spennende spillertyper i laget sitt nå, så det ser bra ut. Og når de får en 6-7 uke til på seg nå, så kommer det her til å bli bra. Sånn nivåmessig så er det en divisjon over. Synes du merker noe av det i dag, eller? Altså, i noen faser av spillet så er vi så mye bedre som vi skal da, enn Glimt. Det forventer jeg. Så jeg er bra fornøyd med gjennomføringen, ja. Det virket som at TIL våkna eller kom litt mer inn i kampen etter at Glimt utlignet. Var det bevisst passive? Nei, det, sånn? det var en dårlig prestasjon av oss på den 1-1 uten. Det var en god prestasjon av Jim Johansen og flott avslutning. Han skal ikke få spasere forbi to mann og sette han inn. Det nivået er for dårlig hos oss. Det ingen tvil. Men som du sier, vi våkner etter det, så kjører vi matchen ut og vinner fortjent. Så lykke til i... Ligger så.